Ja, Michael Smithers, en seier her i Stjernehallen. Hva synes du om kampen? Jeg synes vi spiller en ganske stabil bortekamp i 53 minutter. Så blir det litt sånn stressfraktur på slutten der. De får inn noen mål og sånt, men vi rir av til slutt, og det er utrolig deilig. Mikkelsen og Børjesson er to spillere som tar mye ansvar etter deg. Hva synes du om deres innsats? Ja, de gjør en kjempeinnsats, og nå har vi en del skader, og da er vi også avhengig av at de som da får istid, at de tar det ansvaret, og det gjør de til fulle, og det er veldig gøy å se. Nathan er endelig tilbake nå etter 11 kamper. Spilte mye og bra i dag. Ja da, og du så han hadde lyst til å spille også. Veldig viktig for oss, og spesielt når Larve blir borte så fort nå, så er det viktig å ha den tryggheten. Og han bidrar jo ikke bare på isen, det er liksom i spilleboksen og i garderoben også, hvor han prater med gutta for å roe dem ned litt og sånt. Og så det var godt å sende tilbake. Frisk nå, neste bortegang. Hva tror du den der kommer til å gå? Ja, det er litt vanskelig å tippe resultat, men det blir nok en tøff bortekamp. Frisk har gått bra i det siste, og spille med stor selvtillit, så det er viktig at vi følger det vi skal gjøre til 100 uten å slurve noe som helst. Så kan det gå bra.